Hjertelig velkommen til en ny spennende utgave av Y-faktor. Vi har haugvis av flotte deltakere bak scenen, så det gjenstår det bare for oss å si hjertelig velkommen til Y-faktor! Remi, det beste med jobben vår jo at vi faktisk så heldige å få lov til å snakke med alle deltakerne. Og hverandre. Og hverandre, ikke minst! Og nå har vi fått med oss dagens yngste deltaker. Hun bare 16 år. Lena Alexandra, hvordan skal du målbinde dommerne nå? Jeg ikke helt sikker, men jeg regner med at det kommer når det går ut der, så får jeg bare håpe på det beste. Ja, det synes jeg var et veldig godt svar. Vi krysser i hvert fall fingrene. Det gjør vi. Lykke til, Lena Alexandra. Tusen takk. Vi heier på deg. Hei. Hei. Hva heter du? Lena Alexandra Olsen heter jeg. Hvordan har du tenkt til å trollbinde oss? Jeg egentlig ikke helt sikker på hvorfor jeg her, men som alle de andre deltakerne så håper jeg på å komme videre. Jeg går andre året på videregående, så jeg har bestemt meg for å gjøre ferdig videregående skole. Men jeg synes i en alder av 16 år at det litt vanskelig å vite hva jeg vil gjøre etter det, da. Siden det så mye å velge, og jeg liksom ikke sikker på hva jeg vil gjøre. Men den kanskje å ta et friår, eller et år på folkehøyskole, kanskje. Eller det hadde vært spennende å ta en utdannelse i utlandet, kanskje, med noen venner og sånn. Litt usikker nå, Lena Alexandra. Ikke helt sikker på hvorfor du her, men det, kanskje, det jo lov. Kanskje finner du ut av det? Eller, militære, eller... Ja. Vel, Lena Alexandra, jeg vel for å bruke din egen ord helt enig med deg, at jeg skjønner heller ikke helt hvorfor du er her. Du virker veldig uferdig, og jeg tror du kunne ha gått av å gå noen runder til med deg selv og finne ut av hva du vil. Du jo bare 16 år gammel, så du har jo tida foran deg, i motsetning til meg som har tida bak meg. Så jeg synes det sånn, men får høre hva de andre sier. Jeg har lyst til å si faktisk at jeg støtter deg fullt og helt i det at du har lyst til å fullføre videregående. Nå har du 2 år igjen, og du kommer til å angre hvis ikke du tar og fullfører det. Da har du på en måte litt tid til å finne deg selv, finne ut hva du har lyst til. Du finner den gulleroten du har lyst på, så gyver du etter den. Kjør på! Ja, når jeg var 16, så visste jeg ikke helt hva jeg ville, for alle drog meg i alle retninger og skulle ha meg med på alle mulige ting. Og så desto eldre jeg ble og gjorde litt forskjellige ting, så jeg jo at jeg tok med meg erfaringen og har blitt til den jeg i dag. Og det, du må sette deg klare mål, så kommer du til å nå deg langt i livet. Ja, så dessverre, Lene Alexandra, du går nok ikke videre i denne runden av Y-faktor, men for all del, her gjelder det jo bare å henge på, fordi du er så ung, og gå ferdig i skolen, og gå i tenkeboksen og finne ut av hva du egentlig vil, og hva som driver av, finne ut av hva jeg brenner for og interesser, så jeg helt sikker på at vi kommer til å høre mer fra deg i fremtiden. Lykke til! Så hvis du trenger hjelp noen gang, så er du bare til å ta kontakt med oss. Så lykke til videre. Takk skal dere ha. Kommer du tilbake igjen? Spent på å se hvordan du tok dette. Hei! Hei! Lena Alexandra, det gikk jo ikke helt rett til veien, men det gikk ikke så gærlig heller. Nei, jeg kom ikke videre, men egentlig så er jeg ganske lett da, siden jeg visste jo ikke helt hva jeg ville videre. Så nå har jeg fått i hvert fall masse råd på hva jeg kan gjøre. Og rådgivning, det er viktig. Vi tar en gruppeklem! Vi tar en gruppeklem! Så kos deg videre i livet. Takk. Stå på og finne ut av ting, og så ses vi kanskje i neste runde. Det gjør vi helt sikkert. Vi gleder oss til å se deg igjen. Ha det! Ha det! Men er glad da, og det er viktig. Positive deltakere. Humøret kan ingen ta fra dem. Vi her med en deltaker vi har møtt tidligere i kveld. Det ikke sikkert du kjenner han igjen. Han hadde en litt annen habit da. Men jeg vil si han minst like kjekk. Philip, hva det som har skjedd nå? Nei, jeg hadde vært og gravd i meg selv og funnet at jeg har lyst til å bli snekker. Snekker? Ja. Hva grunnen til det da? Det jo det at jeg liker å bygge og skape ting da. Og så har jeg jo vært med på veldig mange prosjekter. Så jeg skal vise dem nå mitt sanne jeg. Hammerløs! Lykke til, Philip. Tusen takk. Bra. Stå på!
Hallo. Ja, hei. Velkommen tilbake igjen. Det er jo nesten ikke til å kjenne igjen. Det ser ut som du har pusset opp imagen mens du var ute. Nei, jeg hadde noe sånn der snekkerutstyr i bilen bare og ville vise en annen side av meg. Vær så god, scenen er din. Jeg liker å skape ting da, og bygge nye ting og la det gå ut i evigheten. Jeg har blant annet bygget en garasje hos naboen nettopp. Det viser seg at Philip har mer peiling på og interesse for snekring enn det han kanskje har for musikeryrket. Dybdekunnskapen og erfaringene hans er kanskje ikke like spennende for alle å høre på, men dommerne, de er fornøyde. Hvorfor gjorde du ikke dette her i stad? Det er jo dette her som er deg. Til og med jeg hadde blitt anten bak å gjøre. Ja, jeg må si, jeg er også imponert, og bare gi deg noen råd. Jeg tror det er viktig at du ikke lar deg presse av andre til å liksom, ja, gjøre ting som du kanskje ikke er helt komfortabel med selv, og at du gjør din egen valg. Du må gjerne ta imot råd og vink fra andre folk, men til syvende og sist er det deg det er opp til, og du som må stå inne for det du gjør, om det går opp eller om det går ned. Og det er mye lettere å takle motgang også, hvis du gjør noe du virkelig tror på selv. Så dette var en veldig opptur, absolutt. Jeg er så glad at vi ga deg en sjanse til. Nå leverte du 100%, så jeg ser jo videre. Ja, jeg også. Du er helt klart videre. Og med den utviklingen du viste nå bare på denne korte tiden, så gleder jeg meg til å se hva du leverer videre. Ja, det blir et soleklart ja fra meg også. Jeg synes det var veldig gøy å se. Gratulerer. Du er videre. Ja. Tusen takk. Det gikk bra med Philip. I neste episode kan du se hvordan det går med Knut. Klarer han å overbevise dommerne, og går han videre i Y-faktor? Det får du se i neste episode.